Hei hei folkens, og velkommen tilbake til God of War. Vi fortsetter der vi slapp fra forrige episode. Det jo ikke noe vits å nøle med det. Another name. Boy. Rota. Lest om det. Another Valkyrie. That's no coincidence. But who'd have etched them on Tyr's braziers? Oh, der nede jo eple og en båtgreie. Det der eplet der må vi jo ha med. Okay, I know I saw something. I saw two. Freya did say the Jotunheim Realm Tower was missing from the lake. But maybe only kind of? Very strange indeed. To ekstra styrke, digg. Skal gå i land her da. You were telling us how Freya ended up living in the woods. Aye, she'd married Odin. You know what? Se her, ja. Her mye snasent. Ah, nice. Oh, hva skal vi her? Nice. Den der, ja. Sånn og så. Nei, det går ikke. Kanskje vi får den etterpå. Får bare gå litt videre og se hva som skjer. Her opp her. Nei. Så dårlig ut. Åh. Ha! Nice! Hva dette for noe? Ah, en sånn, ja. Digg. Det en due her i sted, i hvert fall. Den tar jeg, og den tar vi. Hvor den due? Space. Åh! ZPR. ZPR. Hvor det i bokstavene henne? Den guttungen begynner å bli flink nå. Der! 18 av 51. Skal vi se, men vi må finne de bokstavene da. Åh, vi kunne gå ned der. Vent da. Kunne vi gå ned her? Oi. Nice. Da har vi åpnet hit, ja. Men det er jo gull, da. Nei, det var bare sånn idiot-statue. Åpne her, da. Det er jo bra. Nå kommer vi ned her. Det må jo være bra å åpne de greiene her. Inn her kommer vi ikke igjen nå, tydeligvis. Nei. Åh, dæven! Ok. Hvor øksa mi, ja? Nei, der. Kom igjen, da. Sånn da, mye.
at han skal skyte opp. Deilig. Hvor siste? Kom igjen, gutt unge. Vi tar den. Damn it. Come on, get it. We tie it on up. Der, ja. Der fikk vi en. Drittsekken der. Da kan vi lese her da, boy. Here, boy. Sir. Åh, oh, det var en kjempe. Kaveka. Kaveka, ja. Sa han. Oi. Nå ble jeg han andre. Ja, der. Det var noe drit, vet du. Ok, igjen her. Sånn. Well fought! You're dead? You're very perceptive. And reckless. Take caution when lighting these braziers. Sather and Hellwalkers will swarm to the flames like moths. I assume we have you to thank for freeing us from a watery grave. Us? Other spirits. The Lake of Nine is full of them. Most are able to move on from this realm. But we, lucky few, are stuck here in Midgard until our affairs are in order. Perhaps you can help them as well. We have no desire to help you, Spirit. Ah, but you already have. I only wished to see the sky again. Farewell. Oh. Det ikke dumt. Not be distracted. Boy. Hever du under kjettingen, eller gutt? Eller hva gjør du? Der, ja. Nydelig. Skal bare åpne her. Oi. Sånn. Ah, der den. Nå vi på baksiden her, ja. Noe sier meg at jeg skal frakte den kula der hele veien rundt. Men hvor det første stedet jeg skal sette den? Det greit å vite det før man begynner med... Der! Åja, da den åpen. Mmm.
Ikke dumt. Slett ikke dumt. Det ikke noe mer snacks her da. Kom da, gutt. Vi stikker opp her, og så ser vi hva som vi finner her. Ah, en kiste. Det var det. Men... vi må ha med den videre. Men hvorfor er det... Nei, det tror jeg dret meg ut når jeg tok og gikk ned i sted. Skal vi se, da er vi her oppe. Ah! 1400... Åh, en kiste. Ah, kjetting. Jeg trenger ikke å gå ned, kanskje. Ah, det er kiste til bak der, jo. Nice. Skikkelig deilig lyd når han knuser de der boksene, altså. Sånn, nå har jeg fått tatt begge... kjettingene. Overtaket den der kula herfra. Ja. Det gjør vi. Hvor setter vi den da? Der. Sånn. Jeg har glemt å åpne der nede. Men nå skal vi uansett hit ned. Ser ut sånn i hvert fall. Neida, det er åpent der. Men jeg har ikke funnet i bokstavene nå. Der! B. Åja! Jeg skjønner. B, nei. P-R. Nei, den der Z-greia skal vi ha. Se, da har vi den, ja. Skjønner. Det er sånn vi finner den, ja. Og så må vi ha den opp her også. P og R er det vi mangler. Det der ser ut som også en sånn som gir ut sånne greier. Skal vi se. Der er det. Ikke B. R. Men hvor er siste da? Åh, der var det en kiste som stod og ventet på oss. Her er det siste. Men... det. Så var det. Da er kista vår. Ja, da er det bare å finne de to andre da, så får vi max, increased maximum range. Men ja, da er det å få ned den der da. Hvor kan vi sette den denne gangen, da? Skal vi se... Der, ja!
Kom igjen. Der har vi en. Hvor neste stopp da? Det bare hive rett på, eller? Nei, den litt for langt unna, tror jeg. Så hvis vi har den der... Så... Ja, så kan vi hoppe den og hive den på, ja. Ok. Da prøver vi det. Der, vet du. Skattekammer. Oh! Legendary Blade Pommel. Plumme. 15 mer runik. 10 minus i defense. 2 mer styrke. Men... Plant and delay fireball. Oh. Mm. Ja. Nei, vi prøver det vi. Blir det for dårlig, så kan vi bare gå tilbake. Da er den levert hit i hvert fall. Så da er det bare å komme seg opp. Opp og ta kjettingen, som bare dingler og henger og... Dingler og henger, ja. Det dingler og venter på meg. Skal jeg egentlig si. Å, det er en sånn, ja. Nice boy. Hva får vi? Noe bra, noe bra, noe bra. Ja. Det er jo ikke for dårlig det, da. Yes! Pirani. Det er good. Da finnes det vel ikke noe mer her på øya, da. For da har vi reddet han spøkelsesstuden. Vi har flyttet den kula ned. Atreus, til meg! Ja, nei, jeg tror ikke det er noe mer, da. Så da er det bare å hoppe inn i båten og... Dra herfra. I guess we should keep an eye out for other spirits. What did I say about distractions? But it sounds like they needed help. They are spirits, boy. Dead things. They have no needs, only wants. It feels wrong to ignore them. You will get over these feelings. Mom would have wanted to help them. What was that, boy? Nothing. I thought as much. Her ikke noe... Mark. You were telling us how Frey ended up living in the woods. Aye, she married Odin. As if the marriage wasn't punishment enough. Freya was better to him than he deserved. She stuck it out through all manner of indignity, all in the name of maintaining peace and safety for her people. But Odin's madness, his tyranny, his corruption of her magics, it became more than she could stomach, and at long last she broke it off. Odin's wrath was fierce, and his curses upon her were more than she dared to fear. But her magic was so much stronger than his. After so much time together, he knew her vulnerabilities, and exploited them to craft curses she could never break. Oh, like not being able to leave Midgard. Worse still, he robbed her of her warrior spirit. Freya cannot fight, even to defend herself. No living thing may she harm by blade nor spell. In a world this belligerent, what choice does she have but isolation? Poor Freya. I guess if I was her, I'd spit in your face too. Ting, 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 ting. Ja, vi går opp. Grunnen til at jeg egentlig padlet innover der var for å høre på historien. Som ble fortalt, men vi fant jo en helt ny vei. Og så fant vi en teleport. Ja da, herlig. Da kan vi teleportere hit senere.
Vet ikke helt grunnen til det nå. Oi. Fucker. 19. Vet ikke hva som er spesielt med det stedet her, etter sånn her en teleport. Da virker det jo sånn det er en valkyr eller et eller annet sånt da. Se her da. Ah. Trodde det var en av de der spesielle som vi skulle finne. Ja. Interesting. Der, ja. Det var ikke den jeg slo etter, altså, men jeg fant den. Da krøp vi gjennom. Det må jo være et eller annet innover her. Det er i hvert fall den blå, da. Ser du sånn? Kanskje ikke en valkyr, men den blå. Ja, han er jeg selvfølgelig der. Hva er det her for noe? Oh! Boy, les det. Read it. Yes, sir. What's it gonna be this time? These rooms read death inside. Ja, det blir bra. Og så var det bua hans. Nei, ikke øksa. Nå. Ja. Ja, vi tar den enda en gang, mens vi er i gang her. Ja, nå har vi ikke råd til mer. Now there's something else. Let's sort you. What's the other thing? Ikke noe mer nå. Da har jeg oppgradert litt på armoren min. Så jeg har Vitality 32. Gikk litt ned på de tre der. For å gå opp på den. Det synes jeg var verdt det. Så... Brock said his friend was dwarven like him, wearing a green ring. Look if you wish. I will be gathering resources for our journey. Do you want to help him? No. Why not? Because I do not run errands for dwarven. Dwarven, but no ring. One of his crew? Scorch marks. There, along the floor and wall. Weird. I guess we keep looking. We? I mean, I'll keep looking. Jeg jo. Bare ikke karakteren min. Later som man ikke bryr seg om. Hmm.
kommer sånn kortfilm, så er det alltid noen monster og noe dritt. That's a soul leader. If that kills us, that's it. No Valhalla, no hell, ever. It does not attack. Ah, jeg skulle kanskje ikke heve ned den der, Mom made them sound more dangerous than that. Then do not drop your guard. Come. Den krukka der. Jeg bare så noe hevende, ja. Her er det noe, da. Dytta på ungen et eller annet sted. Boy. Og da, kanskje det er et eller annet vi må gjøre. Der går over. Det ser ut som vi kan komme inn bak derfra. Vi må gå rundt liksom. Oi. Ja, han lokket ikke. Brock's friend alive, are we? CRN. Vent da, kanskje vi skal over her? Jeg tror ikke jeg hiver på de ennå. Der er den. Ikke dumt ut i hvert fall. N for Nils. Haha, perfekt! Hvor er N da? Jeg må jo finne den etter hvert i hvert fall, da.
og så oppgraderte jeg den healing-greia der, den Cooper C. Another map! Bet we'll find something useful here. Prøve å finne den enden, da. Jeg er ikke oppå der, da. Og der. Skal vi se, det må jo være et eller annet her. Var det bare den ene tingen du skulle ned her for å hente? Det kan være det, men... Quack, quack! Jeg begynner å lure på om han ikke er oppe på den der store dinglende steinen der. Kan godt hende det. Ja, sånn da. Ja, da... rolig! Hva finner vi her da? Han er der ute, jo. Tror vi drøyer den litt med å knerte den flaska der. Det må jo være buksa av her, se. Helt rundt her. Nei, jeg vet ikke hvor han kan være, altså. Der! Der inne! The ring! On that severed hand! Attached to the Soul Eater. Selvfølgelig. We know what happened to Invari now. We can just go tell Brock. No need to fight it, right? No. You fight it. But why? Because you are frightened of it. Skal slåss, men fordi du er redd for den, da? Ok, gir det meningen. Så her er det, var egentlig litt fult å vente med de, ja. Sånn. Men hvis vi prøver å høre på guttungen for en gangs skyld, at vi bare forteller Brock, hva skjer da? Be strong, Atreus. Stay focused and look for a weak point. Yes, sir.
Ja, det var ikke noe sånn der skistegreier inne her, da. Men jeg bare lurer på... Vi prøver å fortelle Brock det først. You scare up that alchemist, what needed finding? Come back soon with more crap you found. Ah, nei, vi skal banke den, ja. Ja, da går vi inn og fighter. Stay quiet. Make no sudden movement. En av steinene her nå. Hvordan? Ha! Green ring. Dwarvish inscription. The alchemist. But where's the rest of him? Ashes, most likely. The Soul Eater got him. Yes! I guess we should bring this back to Brock. Okay, nice. Hold up. Where are you, Xan? There. Done, over. Hele rundt, ja. Ok, den tar vi. Det er liksom rundt hele oss. Maksa vi opp den. Men hva var det her da, ettersom vi... Andreas. Jeg er flink ute. Bare ned her, da. Ja, kom igjen, da. Kom igjen! Sånn, da. Man kaster øksa på deg, vet du. Da skjønner du. Åh!
Read it. Yes, sir. Yeah, let's see what it starts. These runes were written fast. It spells out Ejim Staney. I don't know that one. We will ask the blue one. So now you're interested? We found his alchemist. A reward was promised. Hvordan kom vi dit? Ser ut som vi klatrer opp der og går bort her. Men har vi tatt alt vi skal da, her? Det går ikke å gå... Nei, det går ikke. Nei, men da ser det good ut da. Nice! Jeg bare glemte å bruke den mens det var levende skapninger her. Ta det! Eller? Hva? Sånn. That was difficult. Ikke for en liten belønning. Jeg vet jo ikke engang om det er noe bra. Og det var det jo heller ikke. Det var jo bare noen penger. Og ja, så er vi liksom tilbake her, og så kan vi bare skli ned igjen. Nice. Men... Nei, det ser ikke ut som det er noe mer. Hvorfor er det en kråkedriten som driver masse her, da? Så der, da. Det var klem i den, ja. Maxa den, vet du. Ah, vi er her! Det var her vi måtte ha den kjettingen i, da. Nice! Men da er det vel bare å løpe fredelig opp til han der... Brokkus, da, ja. Sånn! Hva fikk du? Du er alkemist. Jeg er sørg, Brock. Handen er alt vi kunne finne. Still wearing the ring. There was a soul eater inside. And well... It must have burned away the rest of him. Suppose you'll still be wanting some compensation, huh? Naturally. Naturally, he says. Yanni Ferruxy. Selvfølgelig. I'll take a closer look at this here ring. Maybe... Nah, Mr. T. Maybe... Nei, jeg liker den, ja. Ja. Yandari left a bit of magic inside before he croaked. Dwarves can do that? Sure, dwarves and magic jewels is like flies and pig lips. Supple ones. Ugh, I'm not as interested as I thought. Oppgradere den, da. Ja. And don't be letting that spit-fister of a brother of mine lay hands on it again. Ooh, that other thing. Yeah. Ja, men da har vi rundet hele sulamitten her da. Det er bare å teleportere tilbake igjen. Maybe I can fly. No, no!
God's two must stay on the path, I promise you. So, Mimir, seemed like maybe you know Brock and Sindri. Or the Huldra brothers. Well, who doesn't? They're quite famous, or infamous, depending on your point of view. They crafted Mjolnir, you see. Thor's hammer, the Aesir's greatest murder weapon, the bane of giant kind. They made Thor's hammer? I didn't think they'd like the Aesir. Oh, I should say not. But this was long ago, and they were eager to make a name for themselves. Rather overdid it with that one, methinks. Kanskje han har noen oppgradering til oss? Oh, there! What do you want, dwarf? I got another lead on my old pal Anvari. Meet me at the Lawnsoother Mines. There's some fancy-dancy loot in it for you. Another lead? But we already found him. Well, found his hand anyways. I'll explain at the mines. These ones is just south of the river pass. Now you two want something, or you just gonna stay in there all day scrapped and slack-jawed? Yeah, we're gonna track him. Pull the ring off Anvari's hand at the Velander mines. Fella was always tampering with souls and dark rituals and matters of the night, see? Yep. Oppdrag der? Nei, det der. Nei, det der borte. Der det. Og man kan ikke teleportere liksom herfra og dit, nei. Det må være fra en sånn teleport. Nei, jeg tror kanskje det er på tide at vi begynner å gjøre litt mer sidequest, ja. Så det får den episoden her inneholde. You called Brock and Sindri the Holger brothers? Aye. But they're dwarves, aren't they? Aye. And Holger are sprites of the forest. Aye. Beautiful, seductive sprites of the forest. So why would you call Brock and Sindri the Holger brothers? Oh, well, I now realize this would be a wholly inappropriate story for young and innocent ears. Whatever. Who's here? Stories å fortelle mens vi padler, hvis det er riktig, da. Det var riktig. Voilà. Tror vi må opp. Få heksa til å reise opp huset. So I was wondering, why do you live under a turtle? He was my first friend here in Midgard. Ja, det vet vi. He offered me shelter, and in return I provide him with protection against the evils of the forest. Golden boar, giant turtle. You sure have some interesting friends. Ja, vi vet jo alt det her. Var det ikke da, fake? Atreus! Ja, vi kan klatre her, ja, for å komme opp. Sånt, da. Tror du må være her et sted?
Men så har jeg gått helt feil. Ja, da vet jeg ikke hvor jeg skal sette dem nå. Har du lest det her, gutt? Ja. Nå skjønner jeg. Der. Skal dit. Sånn at jeg kan klatre opp her. For å ta ham videre herifra. Sett den der. Å, ja, der. Selvfølgelig. B. B. Jeg må bare finne dossen B der, da. Jeg må sette her vel, så får jeg lys på hele dritten. Ok, en oppover B. Jeg har de andre to benene. Det blir ikke en oppover B. Ah, vent da. Det er en oppover med. Nå er det bare å ta riktig, da. Ja, det tar ut. Det ser riktig ut. Ja, herlig! Yes! Mer liv! Det trenger man. Ja, men da fikk vi i hvert fall runde den da. Da var det ikke mer der oppe for denne gangen i hvert fall. Så da skal vi nok ned igjen. Well, let's look at what we know. Baldur is Odin's finest tracker, bar none. If he wants you, you have to consider the possibility that Odin wants you. And as for what Odin wants, on this I have some expertise. What could we have that Odin doesn't? He's like the king of gods. Well, the Aesir, aye. But his reach is not unlimited. And where he cannot reach, he is preoccupied with going. He's certainly tortured me enough about it over the years. Da har vi kanskje mer hell med å teleportere til den andre. Jeg må bare prøve meg ut litt. Kanskje til den der. Eller kan man teleportere rett til den? Nei. Det er bare sånn oppdrag, ja. Men hvis vi går til denne, så går vi bare sånn... Går det, ja? Der er en skildpadde i hvert fall. Det er en teleport. Vi prøver der, og hvis det er helt feil, så... Eller, jeg prøver der, jeg. Are you saying he's trying to get to Jotunheim too? Aye. It ranks among his foremost obsessions. But that doesn't make any sense, Mimir. Oh? When did I stop making sense? You're saying Baldur tracked us down to find the way to Jotunheim. But that was before we knew Jotunheim is where we needed to go. That's crazy. Except for one thing. You are headed for Jotunheim, so he was right. I'm so confused. Well then, clearly you've been listening. Kan vi trykke på den prikken der, eller hva er det for noe drit? We jump. Really? Oh
Oh dear. Oh damn. Bad idea. Ja, vi där var. Okej, okay, men då vet vi i alla fall det. Ikke noe lurt. Ah, det er Valkyren her. Jeg får ta den Valkyren senere. Okay. Tell me again how Odin knew we were going to Jotunheim before we did. Odin is extremely clever, you see. Nearly as clever as he thinks he is. And he's a collector of prophecies. If it's about the future, he adds it to his collection. Helps him style himself as all-seeing and all-knowing. But of course, the idea is control. Control of the future, control of his fate. He'd control every realm of every land in every world if he could. Every potential pocket of resistance, he seeks to eliminate. Even if you've never posed a threat before, he may think one day you might. So you see, it's not important how he knew before you did. It's important that he was right. Hvor er vi nå? Å, er vi helt her nå? Det er vi riktig vel på en måte. Riktig på en feil måte. What's got you all bum-fuzzled over there? Get going! Can't you and Sindri just patch things up? Whatever happened couldn't be all that bad. Your family. Now don't be lecturing me about family. I ain't the one what forgot what our name stood for. What we made, the weapons we made were legendary across 9 realms for more years than I can count. You just don't throw that away on account of one bad... One bad what? One bad nothing. Ain't you got somewhere to be? Brock, what do you know about the serpent in the lake? I know he's too damn big. All right. So let me up. Follow me, Atreus. On my way. Siste som jeg ikke fikk med meg aller første gangen jeg gikk her. Nå må jeg hoppe ned. Oi! Til og med en sånn krokis. Jeg husker ikke at man kunne gå opp her i det hele tatt. Det. Der er siste til.
Derfor er det viktig å utforske. Det her var en dum idé. Den kommer jo ikke videre her. La meg se. Nå er det sånn trap, da må jeg gå hele drittveien tilbake, da. Ja, men da tror jeg bare tar og kutter episoden her, ja, folkens. Og så takker jeg i hvert fall for at dere ser på episodene mine. Dere må ha en superfin dag videre. Og kose dere mye resten av dagen. Takk for nå. Vi spilles.